Gutta, da var det kork I trafikken, sånn skjer noen ganger. Ja, nå satt vi her igjen da. Vittig kommentar. Hold kjeft da. K-tåri? Yes, på sånne vittige som jeg ikke hørte, men jeg ler uansett. Johan, ja. Kan ikke du ta og logge deg av Bluetooth? Sånt, Thomas, ja. Kan ikke du dra til helvete? Jævla ordet deg. What are we looking at here, Murph? Beach rat. Beach rat. Beach rat. Fucking vermin with wings. Han hører alltid feil. Ja, det meg. Jeg hører feil. Det vi skal I dag å spille på... Brewgata. Brewgata. Ja. Du klar for konsert, Joakim Mikkelsen? Å, jeg klar for konsert. Ja. Ja, det blir sannelig gøy å spille konsert sammen med deg. En det... såpass dyktig musiker som Joakim Mikkelsen ja. Alltid en fryd å spille sammen. Ja, jeg vet det. Jeg lurer på om jeg tok et feilvalg ved å la disse to være... Med I bandet. Nei! Hovedfigurene I denne dokumentaren, det innser jeg nå. Ja, det lite strøm, men nå går vi snart på. Ja. Du klar? Ja. Kamera ser at du klar. Men det noe som mangler. Ja, det mye som mangler. Faktisk helt fantastisk mot all forventning. Det så veldig glissent ut når vi begynte, men så kom det litt folk, og de lagde litt liv. Ikke bare det. Underwing blitt eksportvare. And this is for the DVD? Yes. Yeah, alright. And these guys just bought the vinyls? This, yeah, at this time. And he's sleeping, man. He had too much to drink. Finnish love Underwing. Or they say. Yeah, or so they say. Da var vi omsider kom til veis ende. Det jo sånn ved eneste konsert at når man har spilt en konsert, så det slutt. Så det ikke mer konsert. Plutselig det ikke noe mer konsert. Fordi man har spilt alle låtene som I setliste, og så kjører man hjem igjen fra Oslo samme kvelden. Og så alle veldig on edge, veldig stresset. Men, du stresser jo folk. Det jo litt det går I.